President, jeg må si at den retorikken som brukes i den saken her, den forundrer meg. Det snakkes om at vi ikke har tillit til lærerne, at vi ikke respekterer den kompetansen de har, at vi avskilter lærere, at det bedrives symbolpolitikk som går utover barna våre. Dette handler jo slett ikke om noe av det. Dette er noen temmelig spenstige påstander, president. Det er jo tvert imot slik at det vi gjør er å gjennomføre gode kvalitetshevende tiltak for norsk skole. Ikke minst med en ny lærerutdanning og rekordsatsing på etter- og videreutdanning for lærere. Til det beste for barna våre. Dette handler om at vi ønsker enda mer kompetanse inn i norsk skole, fordi at vi vet at god fagkompetanse, kombinert med god pedagogisk kompetanse, det betyr så mye for elevene som trenger, som skal ha undervisningen, og ikke minst for de elevene som trenger det mest. President, i valgkampen så gikk debatten om kompetansekravene høyt, og superlæreren Håvard Tjora var frustrert, for å si det forsiktig, over kompetansekravene. Men han beskrev faktisk veldig godt selv hvorfor god fagkompetanse er så viktig i et innlegg han skrev. Han skrev: «Jeg hadde kunst og håndverk over flere år, og syntes jeg gjorde det greit, helt til jeg så hva en utdannet kunst- og håndverkslærer gjorde. Det var en tydelig klasseforskjell», skrev Tjora. Og som den gode Inge Lønning en gang sa, ingen er så god pedagog at han er i stand til å lære andre noe han ikke kan selv. Og det er akkurat hva dette handler om. En lærer med god fagkompetanse vil selvfølgelig kunne undervise elevene på en bedre måte enn en lærer uten fagkompetanse. Og lærerne ønsker jo dette. Og lærerne som har gjennomført etterutdanning og videreutdanning er jo nesten entydige og sier at de har endret undervisningen, og 7 av 10 sier at de har blitt en bedre lærer. Og de uttaler også, som en sa, alle blir bedre. Er du en god lærer, så blir du en enda bedre lærer. Og det er jo heller ikke sånn at en god pedagog blir en dårligere pedagog av å få økt fagkompetanse. Her kan vi faktisk si ja takk, begge deler. President, jeg mener også at det er helt riktig at kompetansekravene også skal gjelde for lærere som påbegynte utdanningen før 2014. Å gå bort fra det betyr at en ung lærer som nylig er ferdigutdannet og som kanskje skal undervise i over 30 år fremover, ikke skal møte et krav om å opparbeide seg den fagkompetansen som vi faktisk mener er nødvendig. Det fremstår som veldig lite ønskelig for meg. Og jeg undrer meg over at partier som er helt enige med Høyre i at det å være lærer er en av de aller viktigste jobbene i landet vårt, samtidig ikke er mer opptatt av kvaliteten på både de som tas opp til lærerutdanningen, lærerutdanningen i seg selv, og ikke minst den kompetansen de har når de skal ut og undervise barna våre. Jeg undrer meg også over at de som snakker så varmt om dyktige lærere og god undervisning tar så lett på viktigheten av fagkunnskap. Hvilke holdninger skal elevene våre få når man sier at det å stille faglige krav er å stille mistillit? Det er forunderlig for meg.